Det var vel ikke alle som trodde jeg skulle begynne å sykle. Men jeg kunne jo selvfølgelig ha kjøpt en parkeringsplass i området her for en viss sum. Det har jeg jo råd til. Men jeg valgte å ta utfordringen. Og det har jo bare vært positivt. Absolutt. Så jeg gleder meg jo til våren. Det blir jo helt fantastisk. Skal vi se den veien jeg kjører. På hvilken måte reiste du til jobb før du begynte å sykle? Før jeg begynte å sykle så var jeg så heldig å ha gratis parkeringsplass i Lars Skilles gate. Og da kjørte jeg hver eneste dag til og fra Fyllingsdalen og til Lars Skilles gate. Ja. Var det sånn at du på det tidspunktet vurderte andre alternativ enn bil, eller var det liksom kun bil som var... Nei, det var kun bil, fordi at det tok 7-8 minutter, det var lettvint, lett tilgjengelig, og så hvis man skulle noen andre ærender, så hadde man bil. Så sånn sett så var jeg aldri inne på tanken. Nei. Det var noen fine sommerdager, men sykling eller sånt, men det ble med tanken. Ja, det var faktisk min svigerbror som for 2,5 år siden hadde kjøpt seg en elsykkel. Og så, for han var ikke så veldig glad i å sykle, men han ville komme seg frem. Og så fikk jeg prøvd den, og det var en fantastisk opplevelse. Så det å sette seg på en elsykkel og oppleve hvordan det driver deg frem, hvordan du kan leke med sykkelen, det bør de fleste gjøre. Det er en veldig spesiell opplevelse. Jeg så helt muligheten på å kunne sykle lenger enn jeg ellers ville ha gjort, og i annen type vær. Du blir drevet ut med en elsykkel i en helt annen grad enn på en vanlig sykkel, tror jeg. Det kan være kaldt, det var litt sted i lufta, gjør ingenting. Og så er det sånn at du vet hva du skal på deg. I starten så var det liksom, hvor er det, og hvor er det, og hvor er det. Mens nå har du, der er buksa, der er stilosen, der er, jeg tar jakka og refleksvesten, og hjelmen, og hua og hansker, det ligger på sykkel, også her nede. Så jeg tar jo alt av meg. Og så når jeg kommer ned, så rigger jeg bare på. Trykker jeg på knappene, og så kjører vi. Ja. Jeg har en mulighet til å lade batteriet underveis i nedoverbakka. Og så har jeg fire nivå på trekknivå. Sånn at hvis jeg bruker den veldig forsiktig, så varer den ganske lenge, kanskje herfra til Voss. Men da må jeg rasjonere på batterikapasiteten. Jeg kan ikke ha den på fullt. Jeg har fått et helt annet syn på det å være ute og bruke kroppen kontra før. Og i Bergen så var sykkel et relativt... Jeg følte ikke det som et alternativ. Men nå med elsykkel så kan jeg gå ut i regnvær, det kan snø, det kan være is. Jeg har piggdekk på sykkel. Det tar meg halvtime å skifte om fra piggdekk til vanlig dekk, så det gjør jeg hver høst og hver vår. Så det er helt klart at en annen ting med å bruke elsykkel, så vil du kommer i bedre form, og da vil du ha lyst til å komme i enda bedre form. Så jeg går jo mer på sats nå enn jeg gjorde før, og jeg er mer bevisst. Og så treffer jeg en god del andre hyggelige mennesker som driver på med det samme, og det er faktisk en effekt som jeg ikke var klar med før. Hvilket potensial tror du elektriske sykler har for en bedrift som DNB? Vi så jo på det her som altså når vi mistet 600-700 parkeringsplasser for de ansatte, så vi at dette måtte vi prøve å hjelpe og kompensere på et eller annet vis. Fordi at
vi må jo ta vare på våre medarbeidere. Og hvis vi ser at radiusen for å bruke sykkel relativt begrenset, så hadde vi håpet at med innføring av elsykkel så vil folk som bor kanskje opp til 2 mil i omkrets til arbeidsplassen kan bruke sykkel kontra tidligere som ikke det var aktuelt. Så vi ser på det som et gode i den grad vi klarer å tilrettelegge for ansatte, sånn at de skal komme seg enklere på jobb. Samtidig så får jo den effekten med bedre fysisk fostring og jeg tror humør, og jeg tror energi, og jeg tror på alle måter det positivt for oss. Og så det en miljøfaktor i det her som nok teller mer for oss som bedrift, i hvert fall i bevisstheten hos hver enkelt, nå enn for 2 år siden. Og det gjennomsyrer humøret og alt det vi gjør egentlig. Så jeg synes det har vært en litt spennende reise fra 2 år tilbake da vi begynte å se på alternativ jobbreise til dit vi har kommet i dag. Og nå skal vi jo egentlig bare starte med jobben. Så nå fremover så vil det jo være veldig interessant å se på hvor mange som tar i bruk. Vi har samkjøringsapp, vi jobber mot skyss selvfølgelig for å få bussrute, men vi jobber også veldig mye med sykkel generelt og elsykkel. Så vi håper vi kan få en større del av våre ansatte til å bruke det her.